Hei, jeg heter Guri, og vi er nå på VR-rommet for barn og unge på Haukeland universitetssykehus. Her har vi et samarbeidsprosjekt mellom Klinikk psykisk helsevern for barn og unge, Helse Vest IKT, Høgskolen på Vestlandet og universitetet. Der vi hjelper ungdom som trenger det med å trene på sosiale situasjoner i VR. Hei Liam. Hei. Kjekt å se deg igjen. Vi har jo snakket om før at når det er en situasjon som skaper stress og som gjør at en blir redd, så er det lurt å øve seg og trene seg på den situasjonen. Så vet vi jo at det er vanskelig å klare å gjøre det, sant? For en har ikke, sånn som deg, har ikke lyst til å gå på bybanen. Ja. Det som jeg lurte på var jo om du kunne tenkt deg å øve deg på denne situasjonen i VR, som er VR-briller på. Du har jo prøvd tidligere i en annen situasjon på en kafé, men vi har også en situasjon på bybanen. Da. Kunne du tenkt deg det? Ja. Ja, flott. Så må vi bare gå bort til VR-brillene. Ja, flott. Da kan du bare ta på deg brillene der, Lian. Ja. Sitter de godt på? Ja. Ja, flott. Da kan du snu deg mot din høyre side. Er du inne på bybanen? Ja. Ja. Går det greit? Ja. Ja, supert. Det som skjer nå, det er at jeg starter bybanen. Og så, når vi kommer til neste stopp, så gjør du det som jeg har avtalt deg. At du skal be han foran deg om å flytte deg. For du skal gå av. Ja. Det er greit? Ja. Ja. Supert, da starter jeg. Stadion. Unnskyld, kan du flytte deg? Ja, selvfølgelig. Beklager. Stig på. Bare passer. Kjennes det greit ut? Ja. Ja.